Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny vlogg. Altså, i dag så er det mandag den 22. august. Klokka er litt over 10. Her sitter jeg og skal starte på en ny vlogg. Altså, som for min del så føler jeg at det er i dag hverdagen starter. Jeg har fri i dag, så er det ikke noe skole. Men i morgen så begynner jeg på skolen, og jeg føler at det er på en måte første uke etter sommerferien, i hvert fall min. Og det er på en måte veldig deilig. Jeg gleder meg veldig til å komme inn i rutiner og hverdagen igjen. Jeg er veldig glad i hverdagen, egentlig. Og så er det også litt vemodig og trist, fordi som jeg snakket litt om, så er det jo nå tilbake til avstandsforhold. Og så er det jo bare dritt generelt at sommerferien er ferdig. Sommerferien er jo livet. Men ja, i går rundt klokka 8 på kvelden så kjørte jeg Fredrik til flyplassen. Det ble selvfølgelig noen tårer der. Heldigvis var Fredrik litt mer sånn realist enn meg. Han er sånn, Lena, det her går fint. Vi har vært igjennom det et år før. Du vet hvordan det er. Du kommer til å komme hjem veldig snart og sånne ting. Mens jeg er mer sånn, det er så trist at vi ikke bor sammen enda. Ja. Men ja, så det var som vanlig trist å si ha det til han igjen. Jeg tror jeg filmet noen klipp, så jeg kan sette inn dem her. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. Men det går jo alltid bra, og i dag så er det en ny dag. Jeg sitter her nå og drikker kaffe fra min trutmunnkopp. Da er det ganske rolig i morgen så langt, så jeg startet morgenen med å spise kjøleskapsgrøt. Altså, det er så godt. Jeg er veldig glad i mat som smaker ganske lite. Jeg synes det er helt fantastisk godt. I tillegg så er chiafrø veldig bra for meg nå, for jeg går jo på antibiotika, som jeg har sagt i de to siste videoene mine, mot kvisa, og antibiotika kan jo være litt hardt mot magen, så da er chiafrø veldig bra for å liksom få i gang systemet. Jeg vet ikke, det var legen min som sa det til meg, så nå er jeg enda mer glad i kjøleskapsgrøt. Men det er også bare angående det. Jeg har jo åpnet litt mer om kvisa, snakket litt mer om kvisa i de siste videoene mine. Og jeg vil bare si tusen takk for responsen på det. Også jeg har snakket med så mange av dere på DM, og det har vært utrolig interessant å få vite mer av deres erfaringer, hvordan andre har hatt med huden sin, folk som har vært gjennom det samme. Det har vært utrolig interessant, så tusen takk til alle som har delt. Også er jo det eneste man vil, er jo å være komfortabel i huden sin. Det har jeg snakket med flere av dere om. Men igjen, er det bare hud. Også hvis man har litt kvisa, det er selvfølgelig ikke noe man vil ha, men jeg håper ingen lar hud definere sin skjønnhet eller hvor fin man er. Og det var mye mer vanlig enn det jeg trodde. Jeg føler meg litt alene i å ha kvisa, i hvert fall nå i litt voksen alder, men det var utrolig mange flere. Så jeg håper jeg kan være med og dele det, at kvisa og uren hud, det er helt normalt. Det er noe nesten alle har, i større og mindre grad selvfølgelig. Altså, jeg tror jeg snakker veldig fort her, men jeg vil bare at alle skal vite at du er bra nok akkurat som du er. At kvisa eller cellulitt, eller ting som egentlig ikke betyr noe, som vi lar ta masse i hver dag. Jeg håper alle bare skjønner at det er ikke det som definerer deg, det er det du har inni deg, og at du er bra nok akkurat som du er, det er det skulle jeg ønske alle visst, og jeg sliter noen ganger med å vite selv også, tro meg. Men du og jeg, vi er bra nok akkurat som vi er. Så håper jeg det ord du tar med deg videre i dagen din. Altså, i dag så er det mandag, det er en ny uke, og jeg føler på en måte at det er litt sånn new year, new me nå. Så i dag så har jeg veldig lyst til å rydde i hele leiligheten. Altså, da mener jeg sånn rydd, liksom rydde i skap, bade, støvsug, vask gulvet, og bare gjøre en skikkelig deep cleanse. Ellers enn det så er det også litt nye møbler i huset. Altså, denne var fryktelig støvatt. Det er jo et eller annet jeg må gjøre noe med. Jeg snakket kort om det i forrige video, men nå har jeg altså kjøpt meg nye stoler. Så jeg skal bygge to nye sånne, og prøve å få lagt ut den gamle her på Finn. Så yes, jeg tror i dag blir en veldig, veldig fin dag. Ellers skal jeg også ut en tur om ikke så veldig lenge. Så yes, i dag blir en fin mandag. Det er fint vær. Sol gjør meg alltid lettere til sinns. Og så ja, gleder jeg meg supermasse til å ta dere med på dagen. Jeg kom nettopp inn døra her hjem. Klokka er nå litt før 5. Skulle egentlig ha ryddedag i dag, som har fortalt å grunne til morgenen, men det ble heller utedag. Og planen var egentlig at jeg skulle snakke med dere før jeg gikk ut, men så fikk jeg kjennes til en veldig dårlig tid. Altså, jeg måtte gjøre litt jobb, og så skulle jeg egentlig begynne å rydde, men da gikk klokka fra meg, så skulle jeg møte Hedda og Anette for første gang på flere måneder, og det var så hyggelig å treffe dem igjen. Så vi dro på kafé, og så dro vi på litt shopping etterpå. Så litt butikker, det finnes så masse fint i butikker nå. Særlig Gina har sjukt masse fint. Og så kjøpte jeg meg også Sara-toppen.
Dere som vet, dere vet, holdt jeg på å si. Altså, den her den har gått viralt på TikTok, typ. Og første gang jeg så den, så var søsteren til Fredrik, Kristina, som hadde den. Og jeg synes den var så fin på henne, så... Jeg kjøpte min egen. Motor på høsten, det er det beste jeg vet. Det er så masse fint nå. Senere i videoen så skal jeg vise dere en klesvål med så masse fint. Og så etter vi hadde sett litt i butikka, så dro vi og spiste på Olivia. Det var egentlig ikke planen, men det var så fint vær, og... I dag ble det bare en sjukt hyggelig dag, så det er bra. Så vi får ta en litt sånn ryddeaften i stedet for ryddedag. For jeg ble veldig keen på å deepcleane. Som jeg sa til morgenen. Så gjesten tenkte jeg bare skulle lande litt i sofaen her. Ja, sette meg og slappe av litt før jeg begynner på dette ryddeprosjektet. Jeg skal også bestille meg time til kontroll på bilen. Jeg vet ikke helt hvilken type kontroll eller hvorfor, men jeg har noen sånne varsellamper som driver å blinke. Og så er det egentlig bare ganske lenge siden jeg har vært på kontroll. Fredrik sa at jeg burde ha den på kontroll. Så jeg tenkte nå at jeg skulle sette meg og ordne med det, og så begynner ryddingen. Det blir faktisk sykt digg. Jeg gleder meg veldig til å rydde. Og ikke minst åpne mine nye stoler. Kanskje jeg skal gjøre det først, for det... Det er gøy. Så yes, først et lite 5 minutter her på sofaen, og så begynner jeg på den der. Minner om at du kan bestille time via appen Mitt Bilhold på nett eller mobil. Hver gang jeg skal rydde leiligheten min, så heller jeg på i mange timer, for først er jeg sjukt ineffektiv, og så er jeg... Starter på ting, fullfører ikke, begynner på noe nytt, fullfører ikke... Ja. Men jo, altså, det blir jo verre enn utgangspunktet når jeg startet. Nå er det fryktelig mørkt her også. Men altså, bare se her, det er så mye greier, altså, overalt. Så ja, please, jeg har til flere som er sånn. Åpen buksesmøkt her også, så nice. Jeg har tatt meg min nye Sara-topp da, som jeg synes var dritfin. Også 129 kroner. Very nice. Og jeg tror nå at jeg bare skal gå ut med litt papp, fordi det plagger dritten av meg at det står her. Og jeg tror jeg må begynne å lage noe mat etter hvert. Jeg begynner å bli sultne. Har jo faktisk ingen mat i kjøleskapet her. Altså, jeg vil ha et hørelivkjøleskap, men her er liksom realitet. Det var venninna av oss som sa en gang at det er det fulleste tomme kjøleskapet i verden, og det er helt sant, for det er jo fullt, som dere ser. Men det er absolutt null innhold her. Altså, jeg har en bakke bacon, liksom. En halvspist barneyoghurt. Så har jeg faktisk en del grønnsaker da, så jeg må bare mikse sammen et eller annet grønnsaker og bacon da, vet du hva søren? Men jeg var for sulten, så jeg skal holde meg noe mat etter hvert. Yeah, vi får se hva det blir. Jeg tenker jeg skal gå ut med pappen først nå, i hvert fall. I hvert fall det jeg får med meg, jeg får sikkert ikke med meg alt. I hvert fall litt begynte å flytte av en lampe her, jeg har også gjort. Jeg vet ikke hvorfor jeg har begynt med det, men... Jeg har i hvert fall fått opp min nye spisegruppe. Den synes jeg har vært veldig, veldig fin, så den er jeg sjukt fornøyd med. Heisen i bygget er også ut av drift. So I need to walk the stairs. Pappdammen! Sånn går det da, da. Nå skal jeg ha meg ute. Det at jeg bor alene, det er sykt også. God morgen alle sammen, det har blitt tirsdag, brått så ble det neste dag. Altså det er så rart, i dag er første skoledag, altså jeg tror ikke helt det har gått opp for meg. Liksom inni hodet at jeg skal på skolen i dag, men sånn er det. Klokka er snart 11 nå, og jeg begynner klokka 12. Det er faktisk sjukt, ikke? I år så har jeg ingen sånn tidlig klasse, jeg tror det tidligste jeg begynner klokka 10. Og det liker vi, for jeg elsker å ha god tid om morgenen. Men yes, og så langt i dag så har jeg egentlig bare styret litt mye jobb. Jeg drev bestilt meg noen legetimer, service på bilen som jeg ikke fikk til i går. Og ja, litt sånne greier, byttet kortet mitt hadde gått ut på Vipps og sånt. Så jeg bare liksom styret med litt ting som jeg har utsatt, som bare tar 2 minutter å gjøre. Og så har jeg selvfølgelig spist frokost, og ordnet meg litt, og ja, egentlig hadde jeg en ganske rolig og behagelig morgen. Jeg setter på Funkyfam. Så yes, og nå må jeg egentlig veldig snart begynne å dra, så det er jo fortsatt en time til jeg begynner, men jeg tenker at jeg skal dra innom store senteret før skolen, fordi jeg må kjøpe
mattebok. Og så faget jeg i dag i makroøkonomi, så jeg må kjøpe meg en bok og skrive. Det er veldig mange på skolen som har iPad og skriver på det, men jeg bruker skrivebok. Og så må jeg også kjøpe en sånn pakkegreier, for jeg har begynt å selge litt flere ting på Tice, som jeg snakket om i forrige video. Så jeg må dra og kjøpe meg pakker til å sende ting i. Så ja, jeg må også pakke skolebag. Det har jeg ikke tenkt på før nå. Og så finner jeg ut hva jeg skal ha på meg, ikke minst. Ha på meg det her nå. Litt usikker om det er det jeg skal ha på meg. For jeg skifter alltid ca. 1 million gang før jeg finner ut hva jeg vil ha på meg. Sånn er den saken. Jeg må også finne ut om jeg vil ha sånn her høstdaler, om jeg skal ha det lyst. Dilemmas. Ja, jeg må egentlig bare få ræva i gir her. Kommer jeg ut døren egentlig, sånn at jeg ikke kommer for sent første skoledag. Det har vært litt dumt. Ses, jeg skal finne antrekk, og så stikker vi. Ok, så her tar vi en sånn liten what's in my school bag. First day of school. Jeg bare tok meg en genser rundt her, og så snudde jeg singlet den andre veien. Ha med PC-en min. Lommebok, det kan alltid være kjekt å ha. Og så tar jeg selvfølgelig med meg almanakken min. Og også litt fargerike penner, sånn at det blir litt mer motiverende å se på notatene. A bottle of water, for jeg blir alltid tørst når jeg kjeder meg i forelesning. Ta med en gammel mellombar som jeg fant i skapet, den er sikkert god på dato, yes. Men det er alltid kjekt å ha i forelesningspause. I dag så har jeg bare en dobbeltime, vanligvis så har jeg med meg mat. Det trenger jeg ikke i dag. Tyggis er alltid fint å ha. Jeg har den her inne i en pose, for den her lukter så sterkt. Så hele matskapet mitt smaker sånn her tyggis, hvis jeg ikke har den sånn. At tyggisen var sterkere enn jeg husker. Sånn, og så tar jeg også med meg en svart penn, men det vet jeg ikke helt hvor jeg har den. Så det må jeg i så fall leite litt etter her. Åh, søren har jeg lagt det. Yes, det er heller ingen skolebøker enda, så det har jeg jo ikke med. Så nå begynner jeg å bli klar, vil jeg tro. Det var det. Ikke veldig interessant, men da vet dere det. Jeg kom hjem fra første skoledag. Det var egentlig ganske som forventet. Det var en vanlig forelesning liksom. Fikk liksom bare litt innføring i faget, og ja, det var helt greit. Og da jeg kom hjem så lagde jeg meg egg og bacon. Det var veldig, veldig godt. Jeg sørte også et eller annet på toppen min her, så det er jo ingenting nytt her. Men ja, det er jo første skoledag andre år, og da er det ikke like skummelt som det var i fjor. Men til alle nye studenter som har begynt på ny skole, kanskje har flyttet til en helt ukjent by, eller et eller annet sånt. Jeg håper dere hadde en positiv opplevelse, og det er litt sånn tilvenningssak. Å flytte til en ny by og komme inn i nye rutiner og sånt. Believe me, vært der, done that. Og hvis ting har vært litt vanskelig, så husk at ting ofte blir bra til slutt. Så yes, men nok om første skoledag, og når jeg kom hjem så lå det en pakke og ventet på meg. Dere ser den her. Det er en pakke fra mitt elskede Naked. Altså, fy søren, jeg gleder meg til pakken her. Og nå som det har vært skolestart, så føler jeg at høsten kommer krypende på. Og så mot om høsten, det er den beste tida. Jeg elsker høstmote, og jeg har bestilt meg så mange kule plagg her, som jeg også gleder meg helt sjukt masse til å vise dere. Som vanlig så har jeg også en rabattkode som jeg vil skrive på skjermen her. Den er gyldig i en uke, og gir dere 20% på alt som Naked har. Som vanlig så vil jeg linke alt jeg viser dere i infoboksen under, og yes. Og så det kan være at noe her er utsolgt, fordi pakken min har vært litt forsinket. Men Naked får i nye produkter hele tiden, så bare sjekk ut siden deres. Så er jeg sikker på at nesten alle finner noe de liker. Så nå må vi nesten bare start! Å herregud, den her. Første plagg jeg ser, har jeg gledet meg vilt masse til. Ok, så jeg bestiller meg flere matchende set, for det er overdel og bukse matcher. Og jeg tror det betyr å komme seg ut av den toppen her med flekk på, så nå skal jeg vise dere første antrekk. Og så hallo. Ok, så vet ikke om dere har sett det, men sånne denim-set som er matchende er supertrendig om dagen. Og da jeg så det her i grønn, så måtte jeg ha det. Og så se så rått. Altså, den buksa her er jo en work of art i seg selv. Litt sånn cargo pants-aktig, som jeg synes er drittkult. Og så se på den detaljen her, det er så rått. Og matchende topp til, og jeg har sett sånne her type set på veldig mange i det siste. Sånn Jenny Skavlan, og litt sånn it-jenta, føler jeg går sånn her kledd. Og så fint, jeg lever for den fargen her. Og så dere, det stopper ikke her, jeg har enda en matchende del. Altså, hallo. Se! Også matchende jakke. Altså, det her blir jo ikke bedre. Kan vel det bli litt overtenning med liksom tre matchende plagg samtidig? Ellers så blir det bare 100% kult. Jeg vet ikke. Jeg må se. Men uansett, den jakka jeg bestilte egentlig for å ha på litt utenom. For jeg også ser for en nydelig høstjakke. Det her er skikkelig
skikkelig meierjakke. Altså, se! Her ser dere alle plaggene på sammen. Altså, det er kanskje litt overtenning, men det er den gode formen for overtenning. Altså, jeg synes det er kult, det. Altså, fy, så fornøyd jeg. Dette var faktisk helt fantastisk fint. Skikkelig kult og gjennomført å ha det på sammen, sånn som det her. Men også veldig fine deler alene. For eksempel en bukse er bare til en hvit topp. Den toppen er til en svart bukse. Jakka her til alt. Nei, altså virkelig, wow, dette var 10 av 10. Drittfint. Ok, så dette føler jeg litt sånn kult og litt sånn... Yo! Nå skal vi gå over til et annet sett, som kanskje er litt mer sånn classy og litt mer sånn... Og så her har vi mer classy damen. Og så se så fint, det her er en genser og et kjørt. Det er en lengde på et kjørt som jeg ikke har gått så veldig mye med, men jeg synes egentlig den var veldig, veldig fin. Har sånn split på hver side, og så har den sånn striper som dere ser. Det er helt sjukt behagelig å ha på seg. Sitter veldig godt mot kroppen, sammen med genseren. Vet ikke helt om mine slipper spasse til, men også veldig, veldig fint. Den fargen her, den også veldig, veldig fint. Det her er den perfekte beige farge, spør du meg. Her ser dere litt bedre hvordan kjørtet sitter på. Og så ja, som jeg sa, det her er jo noe ganske annen stil enn det første antrekket jeg viste dere, men det er det jeg synes er så gøy med mot, at man kan mikse og matche og ja, bytte stil. Og så en dag så har jeg lyst til å være sånn kul som å være stil, en annen dag så har jeg lyst til å være litt mer sånn her, litt mer sånn... Og det er det som er så gøy, og Naked har jo helt sjukt godt utvalg av alt. Så sette her og likte jeg utrolig, utrolig godt. Altså det matcher liksom leiligheten min, Sjørgir. Og så dere, har jeg kjøpt meg en jakke. Altså jakke er et av mine favorittplagg, fordi det er så mange forskjellige måter at det går an å style det på. Og jakke er noe vi bruker veldig masse i Norge. Og det er jo på en måte det ytterste plagget man bruker, som vises veldig godt. Så jeg er veldig glad i mange forskjellige jakker. Og jeg så den her hvite, og jeg synes den var veldig, veldig kul. Altså ja. Rått, litt upraktisk farge, det må jeg innrømme. Mamma har alltid sagt at jeg ikke skal ha hvit jakke. Fin! Og her ser dere den på. Jeg likte veldig godt detaljene med at den var litt sånn stor i armene. Her har den en sånn knapp, og så har den litt sånn utestoff, hvis dere skjønner. Lomma her, som jeg synes var en supersøtt detalj. Nei, sånn fin jakke. Den er sikkert råkul til den grønne buksa jeg viste dere i sted. Så yes, altså jeg likte den her, og er skikkelig godt. Og så den her har jeg gledet meg til. Oi, oi, oi! Fin! Det som gjorde at jeg falt helt pladask for den her, det var armene. Altså, se så fin de her er. Ganske lang og vid. Jeg synes det gir en så kul detalj. Som dere ser så har den sånn V-neck. Den her fantes også i flere farger. Har et ganske spesielt stoff. Nesten litt sånn, ikke papir, men litt sånn stivt på en måte. Jeg synes det så veldig sånn luksus, eller på en måte dyrt ut. Så ja, altså, det her er jo en basic, passer til det aller meste. Og ja, så bare som plagg, jeg føler jeg er veldig trendy nå. På trendtoget, jeg følger med. Nei, veldig, veldig fin. Den er selvfølgelig også linket inn på boksen under. Og så må dere ikke glemme rabattkoden min, som er LenaRedmo20, som gir dere 20% rabatt på alt jeg viser dere, og også masse mer hos Nate. Og så har jeg faktisk enda et set. Dette er en dress i en helt nydelig brun farge. Dere vet, en standard og kul blazer, og matchende bukse. Altså, det blir jo aldri feil med et set. Altså, alt er jo så fint. Det blir jo ikke mer business enn det her. Her ser dere dressen på litt bedre. Det er ingen som har like fine blazerer som Naked. Jeg synes de sitter så fint på. Litt oversized, som jeg synes er superkul. Skulderputa her, og så synes jeg bare den er veldig fin foran. Veldig sånn nøytral og slik. Tre knapper her. Og buksa også, den sitter godt i livet. Og så er den ganske stor nedover. Kanskje litt lang. Men sånn egentlig, så synes jeg det er en litt kul detalj. At buksa går litt sånn over skoene. Og så fargen, en sånn nydelig sjokoladebrun. Og så herregud, så sykt gøy. Seriøst, jeg virkelig elsket hvert eneste plagg i denne hålen her. Og den dressen her, ikke et unntak. Og dagens siste plagg, det er en strikka genser. Altså, det er jo det mest obligatoriske på høsten. Jeg elsker strikka genser da, for det er så godt å ha på seg. Og så har jeg da valgt meg den her i marineblå. Har litt sånne vertikale striper nedover i strikken. Rund hals og klør ikke. Og så den her er bare super basic. Man kan ikke gå feil med den her. Og jeg tenkte at fargen her var veldig fin til lys dongeri bukse. Og ja, altså som sagt, det er alltid godt med nye strikka genser i høstgarderoben. Og it's a yes from me, det må jeg bare si. Så det var faktisk alt som lå i Naked-pakken. Og så er jeg så sabla fornøyd. Faktisk alt i den pakken her var helt fantastisk. Og så særlig det grønne setet her. Jeg gleder meg så sjukt masse til å bruke det. Wow, amazing. Så da kan vi ikke glemme at rabattkoden min som står på skjermen her vil gi dere 20% rabatt den neste uka hos Naked. Og så har jeg som sagt linket alt jeg viser dere nå i infoboksen under. Og yes, og jeg synes klær er så morsomt å holde på med. Og det finnes så masse forskjellig kult. Og derfor synes jeg det er så gøy at jeg kan dele med dere. Og yes. Det var det for nå. Nå skal jeg gå og sette meg og slappe av litt. Og så skal jeg kanskje føre tråden.
Ja, vi får se. Jeg oppdaterer dere. Ok, dere. Da har jeg fått på seg treningsklær for første gang på lenge. Og jeg tenkte at jeg skulle fære å trene. Jeg kjenner at jeg sitter litt langt inn på disk. Men jeg har satt meg som mål å komme tilbake i rutiner. Og da er trening noe av det. Og jeg vet at trening gir meg så sjukt masse. Så jeg må liksom bare komme over den velkjente dørstokkmila. Sitte nå på verandaen min her. Det er veldig god temp ut. Klokka er faktisk blitt 16:45. Og ja, jeg må faktisk henge opp en vask. Det kommer jeg på akkurat nå. Men etter det så bæres det rett til gymmet. Forresten så lyset mitt på badet blitt ødelagt. Litt creepy, eller? Oi, det var ikke meningen. Så det suger litt. Jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre med det, egentlig. Nå er det en sånn typisk dag der jeg skulle ønske at jeg hadde en handyman som jeg har bott med. Men det har jeg ikke, så da... Nå må jeg sikkert bytte hele pæra, men jeg vet bare ikke hvordan jeg kommer inn til pæra. Men ja, nå skal jeg sette på en ny vask her, og så er det egentlig bare å dra seg bort på treningen da. Klokka er nå, som du sa, 5, og det er jo da det verste på trening, for da er det så sjukt masse folk. Ja, det tenkte jeg vi skal ikke på før nå. Jeg får bare finne meg et lite hjørne som jeg stiller meg i, og så tenkte jeg jeg skulle trene rygg og biceps i dag. Det er den møkten jeg mest glad i, så for å få en litt sånn rolig start her nå, så starter jeg med det. Altså, jeg snakker seg etter det, altså det er så rotet på badet mitt. Holy! Men det blir litt sånn helt på vaskeklær og sånn. Håper jeg får rydda her litt i ettermiddag. Det har vært nice! Inn med en ny vask. Altså bare å sette på en vask, det er jo en treningsøkt i seg selv. Ok, så nå skal jeg til å innta kanskje mitt rareste måltid i hele livet. Altså, det er jo typen salat da, så sånn sett er det ikke så rart, men det er så mye greier oppi her. Same procedure as i går, jeg gidder ikke å få handle mat, og jeg har lyst til å bruke opp det jeg har. Så det blir en salat med nachos med ost, bacon, salat selvfølgelig, mango, tomat, litt mais, og sånn chili mayo-saus. Utrolig merkelig opplegg. Men det er noe mat da. Så, dig in! Som vanlig sitter jeg i sofaen og spiser middag. Spisebordet mitt brukes jo ikke. Så sitter jeg her med alt rotet mitt da. Jeg samler alt rotet opp i sofaen faktisk, fordi... Jeg vet ikke hvorfor jeg har bare gjort det. Men jeg prøvde med en dusj nå, og så har jeg da kokulert sammen den fantastiske blandingen av nachos, bacon og mango. Jeg skal nå bare sette meg og se litt på TV og tenkte jeg slapper av litt. Og etter hvert da går løs på de greiene der. Så hvorfor har jeg så mye ting? Nå blir det TV en relax. Min favorittting i hele verden. Så yes, altså med det så tror jeg egentlig at jeg skal avslutte vloggen her nå her, for at jeg har bablet så masse før jeg. Håper i alle fall at alle sammen har likt den videoen her. Husk å like hvis dere gjorde det, og kommentere den emojien her hvis dere har sett helt hit. Det synes jeg er så gøy å se. Nå skal jeg egentlig bare legge meg, prøve å ha på alarm i morgen klokka tidlig. Hvis jeg nærmer selv det, så blir det nok soving i morgen. Ja, vi får egentlig bare se. Jeg tror jeg skal starte på en ny vlog i morgen. Men yes, altså tusen takk for at dere har sett på denne videoen her. Jeg er utrolig glad i dere, og det føles skikkelig godt å være tilbake på YouTube igjen. Og yes, altså vi snakkes i min neste video. Jeg er utrolig glad i dere. Peace and love.